Hei, i dag skal vi se på vedlikehold og renhold av håndtørker. Og vi har valgt håndtørkeren fra Genvec, og det er en turbo håndtørker som har bruker lite strøm, bruker kun 900 watt, og det er også en turbomaskin. Så før så trakk de jo kanskje 2,5 av 3000 watt, men nå gir de samme styrke på 900 watt og en skikkelig turbo. Så du får mye for pengene. Det som skjer når du bruker en håndtørker eller en hårføner for den saks skyld, spesielt de regulerbare, så på offentlige plasser så blir det mye støv fra hår, og fra tøy og så videre, treningsdrakt, folk svetter, så det blir mye avfall. Og i dette tilfellet her, hvor vi har en sensor som aktiveres, og når du tar den under, så nå har jeg koblet strømmen, for det er det første vi må gjøre. Det er når vi skal rengjøre, det er å gå på kursen og koble ut strømmen, så du er sikker på at du ikke får noe strøm i deg. Men når vi kommer her med hånda, så aktiveres den ved hjelp av en sensor som sitter her. Og det er ikke tvil om at når man har brukt denne stund, så spruter det jo fukt opp på selve undersiden av dekselet. Og over tid så blir det møkkete og svart der sånn. Og da tar vi og fukter gjerne en mikroklut, rengjør godt under, og spesielt der sensoren sitter, og der har vi et vindu, så gjør det godt og rent. Vasker godt, sånn at den er ren og fin, og sensoren fungerer bra på grunn av at det er rent. Nå har vi slått av strømmen, og nå har vi gjort den rent under ved hjelp av en lett fuktig mikroklut. På denne maskinen så er den festet med 2 stjerneskruer på venstre og høyre side. Så det vi må da gjøre, det er at vi må løsne maskinen. Nå har jeg løsnet den på høyre side på forhånd, for at jeg ikke skulle stå her og skru i evighet. Så det er å løsne på venstre side, og løsne her ved å løsne de 2 skruene. Da må man være litt forsiktig med å løsne selve kabinettet, for kabinettet er festet med en ledning til godset. Nå har jeg løsnet den på forhånd for at det skal være litt lettere for meg, men den må løsnes. Og det er bare en skrue som den jordledningen er festet til godset på selve kabinettet. Så når det er gjort, så kan vi jo legge fra oss kabinettet, og da er det lettere å komme til på maskinen. Det vi gjerne gjør og benytter da, det er jo først og fremst en støvsuger. Vi setter gjerne på en børste, og børster det en kan, men det vil alltid sitte en del som sitter mer fast, og da bruker vi gjerne en maler, eller en beiskost, kall det hva du vil, som du må, holdt på å si, aktivere og få løsnet litt på støvet, samtidig som du suger opp og vekk støvet. Og det er egentlig å ta hele maskinen. Du kan gjerne eventuelt bruke en bererkost, så går det litt fortere. Tar i fronten og alt, og på sidene. Og det er ikke tvil om at under så fester det seg mer. Og da har vi jo sensor som sitter her. Og nå har vi jo prøvd å gjøre det rent med mikrokluten på forhånd, men det kan være lurt. Hele veien her bør man, mens man har støvsugeren på, rengjøre godt under hele veien. Nå er jo denne maskinen helt flunka ny, så det er ikke så mye støv, men det er jo bare for å vise hvordan du kan, nå skal ikke jeg stå foran maskinen, men det er jo bare å
Sørge for at du får vekk all støv. Rundt hele veien. Dette gjør vi. Det er jo forskjellig hvor stor trafikk det er. Men jeg vil jo anta at i hvert fall en gang i året bør den rengjøres. Og eventuelt, for de som har fått nye maskiner, så sjekk maskinen allerede etter et halvt år. Da får du en indikasjon på hvordan ståa er. Så når du har støvsugd og brukt børsten, så er den, holdt på å si, fit for fight. Da er den klar for å settes i gang igjen. Det vi da gjør, det er jo at vi finner fram kabinettet, skrur på jordledningen her sånn, ikke sant? Når du har fått på jordledningen, så er det egentlig bare å få, skal vi se, nå er han ikke helt samarbeidsferdig, der kom han. Da er det bare å skru på stjerneskruen på plass der, og på der. Og når det er gjort, så er det jo egentlig bare å koble til strømmen, og da fungerer maskinen i et halvt år til et år tidsperiode fremover. Det er ikke tvil om at holder du maskinen ren, så varer håndtørkeren mye lenger. Det er ingen tvil om. Så vil du ha, det er veldig viktig da, å legge inn rutiner. At det er gjerne en som velges ut til å ta renholdet av håndtørkeren, og eventuelt av den regulerbare hårføneren som også mange har. Spesielt på badeland så er jeg ikke i tvil om at da har vi både håndtørker og vi har hårfønere av den nye typen regulerbare. Ja, det var bare sånn i all enkelhet. Det tar kanskje bare 10 minutter, eventuelt i verste fall, hvis det er veldig møkkete, et kvarter, men da varer maskinen mye lenger. Og det er ikke tvil om at du har mye større glede av maskineriet. Ok, lykke til. Takk for oppmerksomheten.